Sveriges største fotballstjerne Zlatan Ibrahimovic hylla i går Qatar og Qatar-VM. I dag kom reaksjonene, blant annet fra vår egen landslagssjef, Ståle Solbakken. Hva ville du høre? Noe annet? I går overrasket Zlatan mange med sine uttalelser om Qatar. En av dem er Norges landslagssjef, som har vært tydelig kritisk til landet. Jeg synes det var en bemerkelsesverdig uttalelse, det må jeg si. Svensken besøkte Qatar i november og så VM-finalen. Og i går fikk han spørsmål om sitt opphold der. Organisasjonen, 10 poeng. Opplevelsen, 10 poeng. Matchen, 10 poeng. Publiken, 10 poeng. Måten, 10 poeng. Resan, 10 poeng. VM, 10 poeng. Alt var 10 poeng. Overfor SVT vil han ikke svare på spørsmål om brudd på menneskerettigheter, men skryter samtidig av landet. Qatar som land. Jeg tror det er et system som funker. Hvis det er noen droger, nei. Om kriminalitet, nei. I Sverige finns det kriminalitet och väldigt mycket. I ett så kontrollerat samfund som det är då på den bonde sidan håller jag på sig. Så vill ju så ser du så själv att den uttalsen är ja, syns jag då väldigt på kanten.